Rose. Dikttolkning. Kort svar. Tolkning på cirka 250 ord som du skriver etter nærlesning av diktet. Ops, dette ingen fasit, men et eksempel. Etter at du har nærlest diktet, skal du skrive kortsvaret, altså en presis tekst på cirka 250 ord. Du skal dessuten skrive på nynorsk. Oppgaven lyder: Tolk diktet Rose av Marie Takvam. Kommentar. Du skal skrive om både form og innhold i diktet. Du skal bruke relevant fagspråk og konkrete eksempel fra diktet. Dette en helt standard tolkningsoppgave, så da det bare å begynne. Innled med informasjon om verket. Diktet Rose skrevet av Marie Takvam og ble utgitt i 1975. Fint, så kan du zoome ut og si at diktet en del av en samling. Du kan med det samme redegjøre for diktets motiv, altså det bildet du ser for deg, om diktet ble omgjort til et maleri. Det hentet fra samlinga Auger Hender. En titel som kan vekke konnotasjoner til motivet i diktet, kvinnekropp. Bra! Da har du allerede fått med fagbegrepet konnotasjoner, og også laget en fin kobling mellom diktsamlingen og motivet i dette diktet. Om du øyner en mulighet til å være elegant, bør du gripe den. Innledningen avslutter du med å fastslå tematikken. Tematikken i diktet mellom annet, fangenskap, fridom, framandgjering og feminisme. Du kunne ha nøyd deg med feminisme, som den mest fremtredende tematikken. Men diktet rommer mer, og det fint å få frem. Du smatt også inn et finfint bokstavrim, og du styrte unna en frase som «I denne oppgaven skal jeg». Bra. Det bør du unngå i alle kortsvar. Du skal bare gjøre det du blir bedt om. Nå kan du begynne på hoveddelen. Diktet modernistisk i forma og består av to strofer på 5 og 3 vers. Det finnes mange måter å innlede en hoveddel på, men en oversiktlig variant å kartlegge diktets struktur. Det har du nå gjort i grove trekk. Du kunne sagt mer om diktets form, men det viktigste tolkningen, så kom i gang med den. Leseren får raskt sympati med det lyriske eget. Her refererer du til en av grunnopplevelsene første strofe gir leseren. Vi føler med jeg-fortelleren. En slik jeg-forteller kalles med et fagbegrep lyrisk jeg. Men hvordan oppstår denne sympatien? Hva det som skjer i strofen? I første strofe hun et passivt objekt for gjerningene hun blir utsatt for, fordi hun kvinne. Fortelleren verkar framandgjort og fanget. Bra! Her fikk du med et eksempel fra diktet, slik oppgaven ber om, fordi hun kvinne. Legg merke til at du kan bytte ut meg fra originalteksten med ho i firkantklamme. Så fram meningen ikke endres, kan du skifte ut ord for å få dem til å passe med egen tekst. I besvarelsen din kan du veksle mellom lyrisk eg, ho og fortelljaren for å skape variasjon. Ok, videre med besvarelsen. Målet deira, patriarkatet, å skape henne om til ei rose. Nok et sitat og mer handlingsreferat. Det trenger du for å kunne tolke i etterkant. Med det innskutte spørsmålet patriarkatet tolker du litt allerede. Og slike innfall kan du unne deg iblant. Men ettersom teksten da blir tyngre å lese, bør du ikke gjøre det for ofte. Ok, over til tolkningen av det sentrale rosesymbolet. Ei rose ven, men med skarpe torner hun ikke helt forsvarsløs. De slipte neglene hennes. Her viser du at du forstår parallellføringen i diktet mellom rose, torner, kvinne, negler. Du behøver ikke å gå inn på alle konnotasjonene ordet slipte vekker. Det holder å velge den viktigste. Du kunne ha skrevet «Vi kan lese at de slipte neglene hennes». Men bruk heller kolon for å spare ord og skape flyt i språket. Nå det fint om du konkluderer hovedfunksjonen til rosesymbolikken. Først og fremst rosa likevel et symbol på venleik og uskuld, den tradisjonelle kvinnerollen. En presis oppsummering
Og endelig fikk du demonstrert fagbegrepet symbol. Ny strofe, nytt avsnitt. I andre strofe går hendingene fra fortid til nåtid, og bildene blir mer dramatiske og trugende. Her løfter du frem de største forskjellene mellom første og andre strofe. Skifte i grammatisk tid og i stemning. Dernest må du peke på hvilket litterært virkemiddel disse skiftene representerer, og hvilken effekt det har. Denne kontrasten skaper ei dirrende spenning i diktet. Fint! Du kunne jo ha nøyd deg med spenning, men ved å legge til dirrende, understreker du at denne spenningen ikke er så rent liten. Videre. I kveldssola ser vi skuggen hennes bli til et kvast sverd. En epoke verker å gå mot slutten. Her oppsummerer du hva som skjer i andre strofe, og med teksteksempel, slik oppgaven ber om. Bra. Slik viser du samtidig at billedbruken fortsetter. Merk at skiftet mellom vers markeres med skråstrek. Selve tolkningen kort. En epoke verker å gå mot slutten. Du må være skremmende effektiv i et kort svar. Effekten av de språklige bildene bør du imidlertid si litt mer om, fordi de preger diktet i så stor grad. Alle de språklige bildene egger fantasien, men gir ingen entydige svar. Sant. Nå har du skrevet om begge strofene om å gyve løs på avslutningen. Orda krans og rose minner oss om en berømt tornekrans. Trolig blir det alludert til Jesus og offeret han gjorde for mennesker. Bra! Der fikk du med allusjonen. Noen vil hevde at et så viktig virkemiddel bør med i hoveddelen. Det hadde også fungert, men allusjonen trer tydeligst frem når du ser diktet under ett. Oi, oi, nå er tiden snart ute. I likskap med han ser heltinna vår ut til å vekse seg sterk gjennom tukt av konservative menn. Her trer poenget med allusjonen klart frem, og den byr samtidig på mulighet til å presisere og oppsummere tematikken i diktet. Ok, nå må du legge de siste ordene. Du nærmer deg 250. Budskapen kan være at kvinner skal kjempe seg ut av den foreldrerollen si, ta kontroll over eget liv og slå tilbake. Bra. Man kan avslutte med å oppsummere tematikk og virkemiddel, men når diktet har et budskap, er det perfekt å runde av med det. Legg også merke til at vi avslutter med et spørsmål. Det trenger man ikke, men det kan være fint å gi sensor et lite sverd å bryne seg på. Nå ser kortsvaret slik ut. Hva med avsnitt? Skal et kortsvar alltid ha fire? Nei, dette kunne fint vært kortet ned til tre. De to siste kunne ha blitt slått sammen. Et kortsvar bør være på mellom tre og fem avsnitt, og det er innholdet som avgjør det. Sett avsnitt der du skifter fokus. Ok, da har du lagt 249 ord i potten. Ikke dårlig. En tommelfingerregel er at du ikke bør skrive mer enn 10% for mye eller for lite. Jo nærmere 250 ord, jo bedre. Da passer det bra at du mangler minst ett ord til, nemlig overskrift. Denne bør du skrive helt til slutt når du vet hvordan tolkningen er blitt. En god overskrift skal nemlig vise hva som er det sentrale i tolkningen, uten å si det direkte. Hva med rosekrigen? Strid og roser, jo da, men kanskje litt tamt. Hva med tornerose vaknar? Ja, det er bra. Da alluderer du til eventyret om en klassisk kvinneskikkelse. Du får med rosen, og at det skjer en endring. 251 ord. Supert. Det er kanskje mye mer du kunne ønske å ta med, men kortsvaret er sjangeren hvor du må prioritere beinhardt. Synes du dette kortsvaret var i overkant avansert? Har norsklæreren din lært deg en litt annen metode? Slapp av. Det er mange måter å skrive bra på, og det er få sjangere som har absolutte regler. Ta til deg tipsene du likte, og tenk selvstendig under eksamen. Da går det bra. Det sensor er på jakt etter, er at du bruker fagbegreper og får frem sentrale poeng i diktet på en presis måte. Lykke til!